bara passere det nå, hvis du har bestemt noe. Hva kan du si på folk? Vi kan få mat og gøtte på det. Ja, det det. Jeg glad for å kunne ønske så mange vel møtt til denne 50-års minnedagen for krig. I atelierdagene i Norge. Jeg håper at dagen, i tillegg til å være en minnedag, også kan være en påminnelsens dag. En påminnelse om at vi må være våkne og på vakt mot at noe slikt som det som skjedde i aprildagene i 1940 skal få lov til å skje igjen. Etter programmet her i Minneparken vil alle som ønsker det kunne følge oppsatte busser videre til Lindbakken i Hunndalen, Mustad gård, hvor Edvard Bjørge vil fortelle, Vardal kirke, Bråstad nedre, før vi så avslutter med samling i Gjøvik rådhus ca. Klokken 16.30. Major Bjørn Herberg vil lede reisen rundt i busser. Her i Minneparken vil nå HV-musikken først spille Norge, mitt Norge. Vær så god. Vi er samlet her i dag for å minnes det som hendte for 50 år siden. Og vi er også samlet her for å minnes de hvis navn
står på stenen bak meg her. Natten til den 9. april 1940 fikk vi besøk av en fremmed makts store militære styrker. De lurte seg faktisk innpå oss i nattens murmamørke, slik at vi skjønte ingenting om morgenen den 9. april. De besatte våre havner med hærstyrker, fly, bomber, granater. Fra havnebyene våre begynte de innmarsjen videre innover landet vårt. I går, for 50 år siden, kom de første tyske styrker inn i Gjøvik. Og tilværelsen ble straks en helt annen for oss alle. I dag, for 50 år siden, falt den første av våre bys borgere, nemlig Leif Skomlien. Han falt ved kampene ved Mustad i Vardal. I aprildagene utover falt ytterligere 5 stykker i kamp i Sør-Norge og i Øst-Norge. Og disse 5 var Harald Davidsen, Trygve Hansen, Martin Oddberg, Odd Olsen og William Stubberud. Sverre Moen ble skutt under evakuering oppe i Vardal. Etter hvert som motstandsbevegelsen kom mer og mer i virksomhet, krevde også den sine ofre. Og ved ulike kamphandlinger, ulike områder, mistet også flere der sitt liv. Og noen av disse var Rolf Arbø, Willy Lund, Carl Nikolaisen, Ragnar Nilsen og Kjell Skogli. Ganske mange fra Gjøvik, sett i relasjon til byens størrelse, kom eller ble sendt i tyske fengsler og tyske konsentrasjonsleire. Heldigvis så kom de aller fleste tilbake fra disse konsentrasjonsleirene. Men familien Jaffe fra Gjøvik bestod av 5 mennesker, mor, far og 3 gutter, henholdsvis 13, 14 og 19 år, kom aldri tilbake. To av våre andre bysborgere, Christian Andresen og Harald Knudsen, ble begge henrettet av tyskene. Den siste av våre som falt i krig, det var Arne Austen, som under hele krigen hadde deltatt som aktiv jagerflyver med base fra England. Han ble skutt ned over Øst-Tyskland en av de siste raids som var den 4. mai 1945, altså 3-4 dager før fredsslutningen. I alt var det 20 mennesker fra Gjøvik som mistet livet sitt under krigen. Vi skal huske på at Gjøvik i 1940 var en ganske annerledes liten by enn der i dag. Og det kan jeg si det slik at den var så liten at vi nesten alle kjente alle. Og personlig så kjenner jeg alle de som da er nevnt på stenen bak meg her. Og 2 av dem var mine beste venner. Alt dette her er kanskje historie for de fleste av oss. Men vi må ikke glemme den historien. For da vil de som falt og gjeves ha offret sine liv. Og vi må huske på hva de kjempet for. Og de kjempet for at vi fortsatt kunne få leve i fred og frihet. Jeg vil ikke at de på noen måte skal begrave oss i minner og trøstesløshet. For en fritt folk og en fri nasjon må se fremover. Men jeg håper at vi alle har lært noe av det som skjedde, slik at vi ikke skal behøve å gjenta seg i fremtiden. Og jeg derfor
både glad og stolt over å få lov til å minnes våre brødre som ga sine liv under krigen for at vi fortsatt skulle få lov å leve i fred og frihet. Det er derfor med min varmeste takk og dyp ærbødighet jeg får lov å legge denne blomsterkransen på minnestenen. Pass dere! Vi!